Overvåkningspolitiet har pågrepet Arne Treholt og siktet han for ulovlig etterretningsverksemd til fordel for ei framann makt. Noen måtte jo snakke med russere for å finne ut hva som foregår. Du vet jeg glad i deg, Arne. Ninja-troppen Kong Olavs enhet for usynlig krigføring som beskytter de norske livslovene. Treholt! Arne! Ingen kommer hit og besetter oss. Ikke russere, og ikke amerikanere. Dere har jo ikke noe å stille opp med når dere, dette her er sånne kameraer i lufta og... Må dere slutte å tulle, eller så banker vi døra ut av dere. Bli en av oss. Bli ninja. Hva har du lagt til, gutter? Slå av det kameraet.